sesongens første kamp mot Haslum. Hva tenker du om kveldens oppgjør? Nei, det blir sikkert tøft og spennende som det pleier å være. Så det blir en treningskamp. Tøft, jevnt, så får vi se. Du så Haslum mot tyske Tusen med Essen i går. Hva synes du om det du så av årets Haslum-lag? Nei, det ser bra ut. De spiller fin håndball og er fysisk tøffe og bra fart i angrepsspillet, så det blir knalltøft for oss der. Nakor Medina Perez, kamp mot Haslum i kveld sisten i denne turneringen i Tynset. Hva tror du om kveldens kamp? Jeg tror at det er en bra kamp for båda lagene å teste seg sine nye spill. Og, ja. Vi har nå revansjer etter å ha tapt seriegullet i fjor mot nettopp dem. Hva får du vente til å se av Elverum som lag i kveldens kamp? Jeg tror at revansjen ikke er en treningsmatch, utan det skal vi ta når vi spiller i serien, i kuppen eller slutspillet. Men jeg tror vel at båda lagen gillar att vinna mot varandra, så det blir säkert vissa tuffa dueller. Eivind Brunken, første treningsuke snart ferdig. Hvordan er situasjonen i troppen med tanke på skader og belastning? Belastning er absolutt der. Skadene heldigvis få. Sånn som det skal være. Vonde legger noen med skuldre, men jeg har gått klar det meste nå, føler jeg. Er alle spillerklart til kveldens kamp mot Haslum? Ja, dem som er tatt ut er spillerklare. Vi har noe sykdom, feber og sånt som vi ikke har gjort noe med. Så da får vi si at vi er fullt alle. Nei, ikke noe bra utover det hele tatt, men god sted på det hele tatt. Det er veldig glad for å prøve å foreldre litt. Det er fint da. Det er fint da.